Hvis jeg er i tvil om jenta har lyst, ja. Da manner jeg meg opp, og så sier jeg har du lyst til dette. Ja, og ta spørsmålet direkte. Ja, ja, da føler hun seg sikkert også mer sett, og så blir det bedre ja. Sex. Ja, helt enig, det er viktig det også. Når tipper du over fra å være flørt til å være masete? Ja. Masete er gjentagelse veldig mye. Og hvis man liksom blir litt sånn avvist og... Ja, og blir avvist og fortsetter, ja. Da... Det, da har du masse. Flørtingen må være ensidig. Ja, ja. Ja, flørt kommer ikke fra bare en person. Nei, du må i hvert fall bli godtatt av å være flørt. Mm. Når du ikke blir godtatt, da er det masing. Og ja. Da er det ikke greit. Nei.